Ja. Da kjører vi tog 4-3 fra Dombås til Trondheim. Det er 8. mars. Og vi kjører EL18 med B5-vogna og en BFR, en restaurantvogn. Så på turen her så tenkte jeg skulle prate litt om det vi ser underveis. Og prøve å opplyse litt om jernbanen da. Vi kjører ut fra Dombås. Dombås er en K-stasjon, heter det. En stasjon som er betjent av TXP. Det er også en grensestasjon, ettersom at den grenser mot Raumabanen, altså flere banestrekninger, Raumabanen og Dovrebanen. Og i tillegg så grenser den mot fjernstyrt strekning og strekning med togmelding, som er på Raumabanen. Ut fra Dombås her så er vi nødt til å ha kjøretillatelse fra TXP. Altså det heller ikke bare med signal i utkjør hovedsignal. Vi må også få en egen tillatelse fra TXP. Enten muntlig, som jeg fikk i dag nå, eller så kan han ringe og ta på telefon. Eller vise meg skive med en ring som betyr at jeg har fått kjøretillatelse. På natta så er det et grønt blinkende lys som betyr kjøretillatelse for meg. Ut fra Dombås her nå så er det stigning. Det så vi nedi her med en stigningsviser. Jeg skal komme tilbake til den etter hvert. Vi får flere av den. Fall og stigning. På høyre side her nå så har vi et firkantet skilt der det står 344 og et femtall under. Det betyr 344,5. Og det betyr igjen da at vi er 344,5 kilometer fra Oslo. Det er stigende kilometermerker hver 500 meter. Helt opp til Trondheim. Da går vi over på ny banestrekning hvis vi skal lenger nord, Nordlandsbanen, og da begynner det på 0 igjen fra Trondheim. Så nå er vi på kilometer 345 fra Oslo. Vi kjører nå på strekning med fjernstyring. Det vil si at det er togleder som ser hvor vi er og styrer signalene for oss. Her er også en elektrifisert strekning, og vi har 15 000 volt oppe i ledningen over oss her. 16,2 hertz vekselspenning. Ellers er jo været strålende i dag da, så det blir en veldig fin tur over fjellet, tror jeg. Fremme her nå så ser vi et gult skilt med en V på. Det betyr at vi nærmer oss en planovergang. Og hvis at vi ser enda lenger frem der, så ser jeg et hvitt blinkende lys. Det betyr at bommene har gått ned, og planovergangen er sikret. Og den veien vi kjørte forbi der, det er siste punktet. Hvis at planovergangen ikke er sikret, altså at det har skjedd at det har lyst rødt på planovergangen, da må jeg gjøre alt jeg kan for å stoppe, for det er point of no return. Da er det bare å stoppe så fort den kan, så at den har mulighet til å stoppe før den passerer planovergangen, som da ikke hadde vært sikret. Ellers langs linja her da, så har vi jo en god del skilt som vi skal prate litt om, og vi har også noen stolper. Vi har teknisk stolpe, grensestolper, litt forskjellig.
har vi en svart og hvit stolpe. Det var en grense/planovergangsstolpe. Det er innkoblingsfeltet til planovergangen vi kjørte forbi nede der. Det er sånn at sikringsanlegget til planovergangen vet at det kommer tog, og så går bommene ned. Her kjører vi inn i Grønbogen vendetunnel. Det er en tunnel som går i ring, og det gir toget mulighet til å klatre oppover fjellet. Her har vi økende hastighet. Det står 12 øverst, så det er pluss 10. Og så står det 130 på et blått skilt. Og 12, det betyr at strekningshastigheten her er 120. Vi legger alltid på 0 bakom. Og så stod det et skilt under med pluss 10. Det er tilleggshastighet. Enkelte tog i Norge kan kjøre med tilleggshastighet. I dag er vi et sånt tog. Så hastigheten for oss i dag er 130. Fordi at det er 120 pluss 10. Og det blå skiltet, det er hastighet for krengetog. Vi er jo ikke et krengetog, men hastigheten for krengetog er her det samme som tog som kan kjøre med tilleggshastighet. Her ser vi enda en planovergang, og vi har fått kjøre over den. Skal vi ned i hastighet til 80 i strekningshastigheten her, så var det pluss 500. Så hastigheten vår blir 85. Og den hastigheten den gjelder ikke med en gang. Så etter hvert nå så får vi noe som heter et markeringsmerke. Og det merket det markerer der nedsatt hastighet gjelder fra. Og det er gjerne på baksida av økende hastighet motsatt retning. Så på venstre side her nå så får vi en liten oransje trekant, og det er markeringsmerket vårt. Derfra gjelder hastigheten 85. Her har vi økende hastighet, 100 pluss 10. Og vi må passere det skiltet med hele toget før vi øker hastigheten.
For togene lang, og hvis vi begynner å øke hastighet med en gang, da har de bakerste vognene mer fart enn strekningshastigheten før vi har passert det skiltet. Så det er viktig å huske på. Lange tog, passer skiltet med hele toget, og så begynner å øke. Da er vi 356 kilometer fra Oslo. Og vi skal opp i hastighet. Vi skal opp til 130. Det gjelder for vårt tog, og det gjelder for tog med krenging. Og vi kjører forbi med hele toget. Og så øker vi. Kaffe er viktig å ha med seg på tur. Alltid. Over Dovrefjell er det lite kurver, og det er flatt og fint. Så vi har 130 km/timen nesten over hele Dovrefjell. Det humper og rister litt i lokomotivet, men heldigvis så er ikke like en spakk i vognene til passasjerene. Der er det ganske behagelig. Det er ganske behagelig her også. Her har vi en blå og hvit stolpe på høyre siden. Det var en teknisk stolpe, og den markerer en teknisk innretning i sporet. For eksempel ATC-balisa. Her har vi stigningsviseren, den som går opp, og så står det 9 på den. Det betyr at nå er det 9 promille stigning. Den pekt mot himmelen, og da betyr det at det er stigning. 9 promille, det vil si at høydemeterne øker med 9 meter hver kilometer når det er 9 promille stigning. Da kjører vi inn til Fokstua. Vi hadde et grønt blinkende lys i forsignalet, som betyr forvent kjør, eller vent kjør. Da ser vi innkjør hovedsignal, de 2 grønne øverst, og de står i kjør. Det betyr at vekslene ligger rett gjennom stasjonen, og så har vi forsignal for utkjør hovedsignal, vent kjør. Her ser vi også utkjør hovedsignalet fremme her, og det viser kjør. Og 130 km/timen fortsatt. Den røde og hvite stolpen på høyre side her, det er en seksjoneringsstolpe. Det betyr at for tog med hevet strømavtager, så skal det toget ved innkjør da, eller hadde det vært stopp i innkjør, så skal vi stoppe 20 meter før den stolpen. Det er fordi at det kan hende at det er stopp på grunn av at det er arbeid inn på stasjonen, og det kan hende at det arbeidet er på kjøreledningen, og da vil ikke vi dra med oss strømmen over. Så seksjoneringsstolpe stopper vi 20 meter før hvis vi skal stoppe, med elektrisk tog.
Blå og hvit stolpe på venstre side, teknisk innretning. Og i dette tilfellet så var det ATC-balise. Ellers en liten fun fact mellom de stolpene her, stolpene til kjøreledningen, så er det sånn cirka 50 meter. En grei pekepinn å ha når vi skal telle ut toglengden vår i forhold til at vi skal øke hastighet for eksempel. Da vet vi sånn cirka hvor langt vi kjører til vi har passert økende hastighetsskiltet. Og i dag er vi 144 meter lang. Det vil si 3 stolper. Her har vi noe litt artig skilt fremme i. Det ser ut som en kirke. Det er pil opp og det er pil ned. Det er hev og senk plog for brøytetog. Så at de ikke river med seg underlaget imellom skinnene. Da kommer vi til Vålåsjø. Forsignalet viser vent kjør. Og vi har kjør i hovedsignalet. Innkjør hovedsignal. Og vi har ventkjør i forsignalet til utkjør. Her krysser vi tog 44, tror jeg. Og utkjør viser kjør. Får vi en ny stigningsviser, det ser vi, for den peker oppover, og det står 14 på den. Da er det promille 14. 14 promille herfra.
14 meter stigning per kilometer. Teknisk stolpe på høyre side, blå og hvit. Og vi skal redusere hastighet. Vi skal ned til 80 pluss 5. Og det gjelder da fra markeringsmerket som kommer på venstre side etter en liten stund her. Her har vi også på høyre side et avstandsmerke, eller avstandsskilt. Avstandsskilt 1. Det betyr at det er 1000 meter til innkjør hovedsignal. Der har vi innkjør hovedsignal. Det viser kjør med redusert hastighet. Det betyr at her skal vi inn i avviketogspor. Vi har ikke noe tilleggsskilt under her. Så det betyr at vi skal ned til 40 km/t når vi skal over i vekselen. Vi har også forsignal til utkjør hovedsignal, som vi forventer kjør med redusert hastighet. Så da har vi kjør med redusert hastighet i utkjør. Vi kunne hatt et avvikende hastighetsskilt. Noen stasjoner har det. Da er de innrettet med veksler som er laget for litt høyere hastigheter. Og det er et rundt skilt, rundt oransje skilt med tall i, som oftest 6 oppi her da. Som da ville ha betydd at vi kunne ha kjørt i 60. Men her var det ingenting, så her er det 40 over veksler. Her har vi også ATC repeterskilt med en strek i. Den streken betyr at det er ATC repetersignal med nødstoppfunksjon. Med nødstoppfunksjon på ATC repetersignalet, det betyr at hvis vi har satt i gang toget her nå, og det har vært stopp ut, da ville vi passert det signalet. ATC-en har fått beskjed om at det fortsatt er stopp, og at her er vi i ferd med å gjøre noe dumt. Og den ville da stoppe toget. 043 avgang.
har vi kjør i utkjør. Kjør med redusert hastighet, mener jeg. 40 over veksel. Og etter det, etter at vi har passert veksel med hele toget, kan vi øke til 130. Og vi har 10 promille stigning her. Og her ser vi igjen den seksjoneringsstolpen. Rød og hvit. Fremme her så har vi også et skilt. Utkobling foran nøytralseksjon. Men vi ser at det er et lys inn, og det betyr at det er strøm i kjøreledningen. Det det egentlig betyr er at her kunne det vært en strømløs seksjon. Nøytralseksjon, det er for å skille av forskjellige områder av kjøreledningen. Og hadde det lyset ikke vært på, da ville nøytralseksjonen vært spenningsløs. Og vi har måttet tatt ut høyspentbryteren, tatt ned strømavtageren og trillet forbi. Og på venstre side så har vi innkobling etter nøytralseksjon. Så her kunne vi ha hevet strømavtageren igjen og koblet oss på. Og til venstre har vi snøhetta. Nå kjører vi også over herredømmet til moskusoksen, men han har en tendens til å ikke være her på denne tida av året. Så vi får nok dessverre ikke sett han. Da skal vi redusere hastighet til 110. I tillegg til at vi har strekningshastighet å forholde oss til, så har vi også noe som heter bremsetabell. Og det er en tabell der vi kan utregne vår største tillatte hastighet i forskjellige typer fall. Og det regner vi ut fra togets bremseprosent. Og det toget her, det har en bremseprosent som tilsier at
vi ikke kjører fortere enn 125 til og med på flatmark. Så selv om vi har strekningshastigheter på 130 over fjellet, så er det 125 som er maks for toget her da, i dag. Og jo brattere det er, jo mer fall vi har, jo strengere blir den tabellen for oss. Så det er ikke alltid vi kan kjøre etter strekningshastighet. Her skal vi ned til 80, 80 pluss 5. Det er også godt innenfor kravene i bremsetabellen. Vi nærmer oss Kongsvoll, og i ruta vår så er det et kryss opp med Kongsvoll. Det betyr stopp ved behov. Så her trenger vi kun å stoppe om vi har påstigning eller avstigning, så lenge vi er innenfor rutetiden. Vi kan ikke forlate Kongsvoll før rutetida. Nå er vi akkurat ganske perfekt her. Og jeg har fått beskjed om at vi ikke har noen av, så hvis det ikke er noen på heller, så kan vi bare passere Kongsvoll uten å stoppe. Her er vi forsignal til innkjør, og det blinker et grønt, som betyr forvent kjør. Vi hadde også et avstandsskilt 1 her, som betyr at det er 1000 meter til innkjør hovedsignalet. Og der ser vi innkjør hovedsignalet nedi, det viser kjør. Og under så er forsignal til utkjør, som blinker en grønn, som betyr forvent kjør. Og vi har teknisk stolpe og seksjoneringsstolpe på høyre side. Her er det ingen som vil være med oss, og vi har ingen av, så da triller vi forbi Kongsvoll. Her er 18 promille fall. Der hadde vi fall- og stigningsviseren som pekte nedover med tallet 18. Og nedover, det betyr fall. Vi kan jo skru på litt telemetri og da, sette på et speedometer og noen småtteri, for å gjøre det litt mer interessant.
Da øker vi hastighet til 95 når toget har passert med hele sin lengde. Her er det så mye fall at her bryr ikke jeg om å gi noe pådrag. Her triller vi bare opp i hastighet. Og så har vi strekningshastighet 130 igjen. Men det er såpass mye fall her at vi blir begrenset til 110 i forhold til bremsetabellen. Da skal vi ned til 80. Her har vi et grønt skilt på venstre side, og det er bildet av et lite helikopter på. Så her i nærheten så er det mulighet for helikopter å lande om det skulle være nødvendig med evakuering. Her er markeringsmerket, så herfra gjelder hastigheten 80. Og enda et helikopterskilt. Grunnen til at de er plassert her er for at det er ikke så mye andre muligheter for evakuering om det skulle være nødvendig. Her er det langt unna vei, og det er vanskelig å ferdes. Og enda et helikopterskilt. Det heter antagelig ikke helikopterskilt, da. Det er bare noe jeg tipper på, men det har nok et navn. Men akkurat der er ikke jeg helt oppdatert. Og et siste helikopterskilt. Her kan vi øke hastigheten til 120. Her flater det også ut etter drivstua. Da har vi passert med hele toget.
Forsignalet vist forvent kjør inn på drivstua. Innkjør hovedsignal viser kjør. Forsignal for utkjør viser forvent kjør. Da er stasjonen lagt på gjennomkjøring. Da er det strekningshastighet som gjelder. Utkjør viser kjør. «15 promille fall. Da reduserer vi til 115 km/t, selv om strekningshastigheten tilsier at vi kan kjøre 130. Det er fall- og bremseprosent som bestemmer det. Der hadde vi turens første orienteringsskilt. Vi skal se mer av dem etter hvert. Det er et diamantformet oransje skilt med eller uten strek. Det er orienteringssignal og betyr at vi skal gi støt i tyfon. Et langt støt, og et langt støt er på mellom 2 til 3 sekunder. Da orienterer vi enten for usikret planovergang eller holdeplass. Når streken er horisontal, sånn som her, så orienterer vi for planovergang. Under det orienteringsskiltet vi passerte nå, så var det også et firkantet skilt som er delt i to. Halvparten oransje, halvparten svart. Det kalles et dagsignal, og det betyr at vi kun skal gi signal tog kommer på dagen. Altså kjører vi her på natta, så skal vi ikke gi signal. Og natta på jernbanen, det er mellom klokka 10 på kvelden til 6 på morgenen. Dagsignal. Her har vi planovergangsskiltet. En svart V på oransje plate. Siste punktet, vi må virkelig begynne å bremse for å klare å stoppe foran den planovergangen vi har her. Om det skulle være stopp. Men her har vi hvitt blinkende lys, som betyr klar linje, og det betyr at planovergangen er sikret. Er det vanskelig å se planovergangssignalene tidsnok, så er det satt opp forsignal for planovergang. Og forsignal til planovergang, det kan vise to ting. Det kan vise hvitt blinkende lys, som er klar linje, eller et fiolett blinkende lys, som betyr at tilhørende planovergang viser stopp.
Tilhørende planovergangssignal viser stopp. Og selve planovergangen den viser hvitt blinkende lys eller rødt blinkende lys. Klart eller stopp. Her får vi orienteringssignal med dagsignal. Et langt støt i tufo. Ettersom at det er dag. Hev og senk plog. Det er ikke noe vi driver med. Og langt fremme der så ser vi slalombakkene i Vangslia på Oppdal. Her øker vi hastighet til 110 pluss 15, som da blir 125 når vi har passert. Og vi reduserer hastighet til 95. Her har vi også fall- og stigningsviser. Den viser fall, for den peker nedover, 15 promille. Markeringsmerket på venstre side. Herfra gjelder den nye hastigheten. Her har vi avstandsskilt 1. 1000 meter til neste hovedsignal. Og her ser vi forsignalet til det hovedsignalet, men det har et rundt Litra-skilt. Og det at det er et rundt Litra-skilt, det betyr at det her er hverken innkjør hovedsignal eller utkjør hovedsignal, det er et blokksignal. Blokksignalet det deler linja opp i blokkstrekninga. Det vil si at det er plass til flere tog på linja. Her har vi hovedblokksignal. Driva blokkpost, den viser jo kjør. Og når vi har passert det blokksignalet, så kan neste tog kjøre fra drivstua. Neste stasjon for oss er Oppdal, og hadde det vært et tog mellom Driva blokkpost og Oppdal, så ville blokkposten vist stopp. Rett og slett for å effektivisere jernbanen ved å dele opp linja i flere blokkstrekninger. Runde Litra-signal på blokksignal. Ellers er det firkantet litreringssignal. Og Litra-skilt, det er et skilt som identifiserer signalet. Det har både tall og bokstaver, stedskode. Hvert skilt er unikt.
Her får vi nytt orienteringssignal med dagsignal. Og vi øker til 100 km/t. Og for dere som går på jernbaneskolen, da, så må ta det med en klype salt, det jeg sier da. Jeg har etter hvert blitt en gammel fører, så det sitter at noen gamle ordlyder oppi hodet her, og noen ting har sikkert blitt vannet ut da. Så om det heter orienteringssignal eller orienteringsmerke, det er jeg ikke helt sikker på lenger. Men jeg tror det heter orienteringssignal. Det viktigste er at vi vet hva det betyr. Vi sier det sånn. Her får vi en stolpe på høyre side. Blå og hvitt. Og her var det også baliser i sporet, så det den var her for. Teknisk stolpe viser at her er det teknisk innretning i sporet. Og nytt orienteringssignal. Ellers så er det sånn at vi som førere, vi kan bruke hornet akkurat når vi vil. Men er det orienteringssignal, så skal vi bruke hornet. Og vi gir et tydelig langt støt. – 130 km/t. Da nærmer vi oss Oppdal. Her har vi fast stopp. Mange skiturister som skal av. Vi kan se inn på Oppdal nå, så har vi noe som heter toglengdeskilt. Det er skilt som hjelper oss i å se hvor vi skal stoppe i forhold til hvilket tog vi kommer inn med. I dag er vi 144 meter lang. Da er det som oftest toglengdeskilt på 150 meter for oss som vi stopper til. Da står vi akkurat der vi skal på plattformen, og de reisende vet hvor vi stopper hen, så at det går fortere med både på- og avstigning. Toglengdeskilt er små oransje skilt med svarte tall på. Der hadde vi forvent kjør i forsignalet, og så ser vi at vi har innkjør hovedsignal. Og under der så ser vi at vi har forvent stopp i forsignalet til utkjør. Så da kan det hende at det blir en kryssing her, ettersom at det ikke er lagt opp noe utkjør for oss ennå. Og vi ser at utkjør hovedsignal viser stopp.
Der ble det faktisk kjør i utkjør hovedsignal da. Her på høyre side så har vi toglengdeskilt for 50 meter og 110. Det blir litt for kort for vår del. Da tar vi neste. Det er 220 og 250, og det er godt innenfor. Foran oss til høyre så har vi enda en ATC repeterbalise med nødstoppfunksjon. Nødbremsefunksjon heter det kanskje. Hadde vi satt i gang toget imot utkjør som viser stopp, så ville den ha satt i gang ATC-en, som er en ekstra barriere, som har stoppet toget for oss. Før vi har passert utkjør. Og 4-3 avgang. Her ser vi firkantet litra-skilt på hovedsignalene, unntatt blokksignal. Og er det noe dere lurer på som jeg ikke går igjennom nå, så er det bare å skrive det ned i kommentarfeltet, så skal jeg prøve å svare så godt jeg kan. Svart og hvit stolpe, grensestolpe. Akkurat her er det innkoblingsstolpe for planovergang. Der vekslet den fra rødt til hvitt. Her har vi forsignal til planovergang. Det er hvitt, altså det vekslet egentlig fra fiolett til hvitt det da. Samtidig som planovergangssignalet vekslet over fra rødt til hvitt. Så får vi enda en planovergang. Litt fremme her nå så kommer vi til en fall- og stigningsviser igjen. Og her ser vi tydelig at den peker nedover. Det betyr at det er fall. Og her er fallet på 13 promille. Da skal vi redusere hastighet til 115. I forhold til bremsetabellen. Og toget vårt sitt bremseprosent.
Ellers så har vi noen gamle relics langs jernbanen her, og ser jeg. Det er noen stolper med et lite skilt med T på, de er ikke i bruk lenger. Men det er de gamle blokktelefonene. Og det er rett og slett jernbanen sitt telefonsystem før vi fikk mobil GSMR. Da var det mulig å stoppe underveis langs linja og plukke opp telefonen for å komme i kontakt med togleder. Den var også utstyrt med et svært horn som kalles hupe og et lys. Så hvis du kom kjørende med tog og så at det blinket i lyset, da måtte du stoppe og plukke opp røret, for da ville togleder ha tak i det. Her har vi en sånn. Her ser vi på kilometermerket til høyre at vi er 439 kilometer nord for Oslo. Og innkjør forsignal Fagerhaug viser forvent kjør. Avstandsmerke 1 på høyre side viser at det er 1000 meter til innkjør hovedsignal. Og vi vet at innkjør hovedsignal, det kommer til å vise kjør. 2 grønne faste lys. Firkant av litra. Og der har vi også forsignal til utkjør hovedsignal. 1 grønt blink, forvent kjør. Det kan også vise et gult blink som forvent stopp. Eller et gult og et grønt blink som er forvent kjør med redusert hastighet. Her inne på Fagerhaug har vi også togsporsignal. De fungerer som repetersignal for utkjør hovedsignal, hvis det er vanskelig å se dem. De er alt for motsatt kjøreretning her. Og et togsporsignal det kan enten vise 2 grønne faste lys eller 2 hvite faste lys. Har du 2 grønne faste lys, da har du kjør i utkjør. Og har du 2 hvite, så har du kjør med redusert hastighet. De står i avhengighet til utkjør. Hvis utkjør står i stopp, begge utkjørene står i stopp, da er også togsporsignalene slukt.
80 pluss 10. 90 kilometer i timen. De fleste togene vi kjører i SE Nord, kan vi kjøre med plusshastighet. Begrensninger forskjellige ting, men sovevogner for eksempel, de kjører vi ikke i plusshastighet, de er ikke godkjent for. Så nattoget, det kjører med vanlig strekningshastighet. Likens godstog kjører heller ikke med tilleggshastighet. Forsignal til planovergang. Klar linje. Planovergangen er sikret. Og vi skal redusere til 95 kilometer i timen. Fallet her, det blir 15 promille. Ellers da, hvis dere har orket å se så lenge, så er det bursdagen til min bonussønn Gabriel i dag. Så det er lov å skrive i kommentarfeltet til Gabriel. Redusere til 85. Og det gjelder fra markeringsmerket, som kommer på venstre side nedi der. Da kjørte vi forbi Markøya Pukkverk. Her kommer det mye pukk fra. Sidespor ut til Markøya Pukkverk.
helikopterskilt. Før vi kjører inn i Orkla tunnel på 763 meter. Når vi kommer ut av den tunnelen her, så kommer vi rett ut på en bru, og der går det rett ned. Så får vi 10 promille stigning. Forsignal til innkjør hovedsignal Ulsberg viser kjør. Eller det viser forvent kjør. Som betyr at innkjør hovedsignal Ulsberg viser kjør. Orienteringssignal for planovergang. Her vil vi innkjøre hovedsignal Ulsberg med tilhørende forsignal for utkjør hovedsignal. Og stasjonen er grønn hele veien igjennom. «85 km/t. Utkjør hovedsignal viser 2 grønne, og det betyr kjør. Firkant av litra-skilt. Det vi også ser på litra-skiltene er at når vi kjører nordover, sånn som vi gjør nå, så slutter all nummerering med oddetall. Kjører vi sørover, så slutter all nummerering med partall. Artig å vite. Her har vi forskjell på strekningshastighet med tilleggshastighet og krengehastighet. Her var det 70 og 70 pluss 10 for tog som kan kjøre med tilleggshastighet. Og hadde vi kjørt krengetog her, så kunne vi ha økt på med en liten femmer og kjørt 85 km/t. Av krengetog vi har, så er det type 73 og type 93.
Da kan vi øke til 85. Promille fall. Teknisk stolpe. Da kommer vi snart til forsignal for innkjørhovedsignal Berkåk stasjon. Her har vi fast stopp. Her har vi forsignalet. Det viser vent kjør. Og vi skal redusere til 80 km/t. Her har vi avstandsskilt 3. Det betyr at det er 250 meter igjen til innkjør-hovedsignal. Avstandsskilt 3 har 3 strekker på seg, 250 meter, og avstandsskilt 1 har 1 strekk på seg og betyr 1000 meter. I tillegg har vi avstandsskilt 2
Det brukes vel mest på strekning med linjeblokk. Nei, strekning med togmelding. Og avstandsskilt 2 betyr i hvert fall at det er 500 meter igjen til hovedsignalet. Strekning med linjeblokk, det har ikke vi lenger. For dem som la merke til det nå da, at vi kjørte forbi et diamantformet grått skilt med noen hvite og blå merker på. Det er rett og slett bare baksida av ATC repetersignal. ATC repeterskilt. Vi har kjør i utkjør hovedsignal og tenner kjøretillatelse mottatt lampe for å si fra om at vi er klar til å kjøre videre. Og ombordansvarlig gir avgang når av- og påstigning er fullført og tida er inn. Tog 43 avgang. Det trenger vi ikke å kvittere på, vi bare lukker dørene og kjører når vi har dørkontroll. Opp til høyre her så har vi høyt skiftesignal. Det er et signal som viser om vi kan skifte på stasjonen eller ikke. Hvis vi får den på lokal skifting, og til venstre for det igjen så har vi en lampe som nå er slukt. Det er middelkontrolllampe. Når vi kjører inn på stasjonen så begynner den lampa å blinke. Og den blinker helt til toget har kommet innenfor middel på stasjonen. Middel, det er det stedet vi må være innenfor for at vi ikke skal komme i konflikt med tog i nabospor. Så kommer vi med lange tog, spesielt godstog. Så det er greit å se på middelkontrollampa, få med seg at den slukker, da vet du at du er inn på stasjonen før du stopper. Hvis ikke får heller ikke togleder til å stille utkjør. Her har vi midlertidig redusert hastighet. Det settes opp for eksempel søkk i sporet, ujevnheter, ting som er under forbedring. Her var det midlertidig nedsatt til 40, det fikk vi beskjed om der. Og likens her så får vi et markeringsmerke fra der det gjelder. Midlertidig nedsatt hastighet. Vi reduserer til 40 før vi passerer markeringsmerket. Der dukker det opp rundt kurven. Og det vil bli opphevet etter en stund. Da gjelder 40 helt til opphevelse av midlertidig redusert hastighet. Ellers så er hastigheten her 130, ser vi.
Men når det er midlertidig nedsatt, da må vi overholde. Og vi er 469 kilometer fra Oslo. Grunnen til at de kilometermerkene er der, er så at vi kan kunne fortelle togleder for eksempel hvor vi står hen. Om vi skulle få en stopp, om vi må evakuere, eller om man rett og slett lurer på vår nøyaktige posisjon. Så det er derfor det er så mange av dem. De står plassert hver halve kilometer. Så vi er nå på kilometer 469,5 på Dovrebanen. Framme på slutten av kurven der så ser jeg opphevelse av midlertidig nedsatt hastighet. Den går opp til 110. Da må vi her også vente med å øke hastigheten til vi har passert med hele toget. Og det skiltet til høyre her, det gjelder for befolkningen. Stopp, se og lytt etter tog. Usikret planovergang. Da har vi passert området, og vi kan øke til strekningshastighet igjen. Når vi etter hvert nå kommer ned til neste stasjon, som er Gali. Det er en stasjon med samtidig innkjør. Vi har noen sånne stasjoner rundt omkring. De er gjerne litt ekstra lang, og så har de noen ekstra sikkerhetsbarrierer. Og stasjon med samtidig innkjøring, det betyr at to tog kan kjøre inn på stasjonen samtidig og krysse med hverandre uten å stoppe. Hvis man kommer akkurat likt. Ellers så er det normale at det kun kan kjøres ett tog inn på stasjonen i gangen. Her hadde vi også nøytralseksjon. Det var utkobling foran nøytralseksjonen før her, og her har vi innkobling på venstre side. Så hadde lyset vært slukt, så måtte vi ha trillet forbi det området her.
midlertidig nedsatt hastighet. Her er ikke så mye ned, her er ned til 110. Vi har forsignal for innkjør hovedsignal Gali. Det viste et grønt blink. Forvent kjør. Her er markeringsmerket til midlertidig nedsatt hastighet, 110. Og vi har innkjør hovedsignal og forsignal for utkjør hovedsignal Gali. Og her er midlertidig nedsatt hastighet opphevet. Så kan vi øke til strekningshastighet, som er 110. Her er vi 110 pluss 20. Da kan vi kjøre 130 gjennom Gali. Gali har til og med en vold mellom sporene her, så her er det faktisk mulig for to tog å krysse hverandre uten å se hverandre. Inn på Gali her så var det også dvergsignal. Det er en av innretningene for at Gali er stasjon med samtidig innkjør. Vi får et ekstra felt på slutten av togveien vår som sikring. Vi ville ikke ha fått kjøre i den dvergen før motgående tog hadde kommet innenfor middel på sitt spor. Redusere hastighet til 75. Orienteringssignal. Signal tog kommer 2 til 3 sekunder. Da kjører vi over E6-en.
Og vi har forsignal inn til Soknedalen. Forsignal for innkjør hovedsignal. Forvent kjør. Og vi kan øke til 130 km i timen, men her er litt fall, så vi holder oss til 115. Men det var ikke noe vits i, for her er midlertidig nedsatt hastighet til 60. Innkjør hovedsignal, vise kjør. Forsignal for utkjør, vise forvent kjør. Markeringsmerke for midlertidig nedsatt hastighet på venstre side. Og opphevelse på høyre side. Da går det opp til strekningshastighet igjen, som var 130, men nå fikk vi akkurat oppdatering i forrige hastighetsskilt at det går ned til 85 her. Og utkjør hovedsignal, vise kjør. Promille fall. Markeringsmerke for hastighet. Herfra gjelder 85. Vi skal redusere hastighet. 70 pluss 10, som er 80. Og vi får orienteringssignal. Langt støt i tyfon. Markeringsmerke for 80. Teknisk stolpe. Blå og hvit.
Og vi kan øke hastigheten til 90 når toget har passert med sin lengde. Heve plog. For dem som har det. Da blir det ned til 85. Neste stasjon vi kommer til nå, det er Støren. Og den står det også K på i ruteboka. Den er betjent av TXP. Så her skal vi enda en gang, i tillegg til å få signal i utkjør hovedsignal, skal vi ha kjøretillatelse fra TXP. Vi får ikke lov til å tenne kjøretillatelse mottatt lampe, eller i hvert fall ikke kjøre fra stasjonen, før vi har fått den kjøretillattelsen. Enten muntlig, eller med signal. Her er forsignal til blokksignal. Så her er også linja delt opp i 2 blokkstrekninger. Det var forvent kjør i forsignalet til blokkposten. Og hovedblokksignal får vi rundt svingen her, det er Skjærli blokkpost. Som viser kjør. Når vi kjører inn på Støren etter hvert her nå, så skal TXP-en stå synlig på plattform. Det regner vi med at den gjør. For å vise at den er til stede. På Støren så har vi også Støren verksted. Et relativt nytt, stort, fint verksted som er vedlikeholdsbase for type 76-settene. Her er det hensettingsspor og verksted og vaskespor og alt som trengs. Det er også der vi fyller diesel og vann og tømmer kloakk.
Styrt av TXP på Støren. Avstandsmerke 1, 1000 meter til hovedsignalet. Der har vi forsignalet, det viser et grønt og et oransje blink, som betyr kjør med redusert hastighet. Vi har ingen annen informasjon om vekslene på Støren, så da er det 40 km i timen når vi skal i avvik. Innkjør hovedsignal, viser kjør med avvik, nei, kjør med redusert hastighet. Kjør med avvik, det er gammel ordlyd. Og forsignal for utkjør viser også kjør med redusert hastighet. Da er det stilt igjennom, men avvik i begge ender. Her har vi tog 4-6, som skal til Oslo. Og vi stopper til toglengdeskilt. Her har vi også et rep-signal for utkjør, fordi at utkjør er så langt fram at det kan være vanskelig å se. Da har vi et repeter-signal. Stopper jeg sånn at døra er inntil plattform. Ja, det er viktig å huske på her at jeg venter med å tenne kjøretillatelse mottatt-lampa. Jeg har fått kjøretillatelse fra TXP. Førertog 4-3. Tog 4-3, kjøretillatelse mottatt. Takk for det. Hei. Da var den mottatt. Og vi har kjør med redusert hastighet i utkjør. Da kan vi fortsette.
avgang. Og det repetersignalet vi passerte står helt i avhengighet til utkjør hovedsignal. Hvis utkjør hovedsignal viser kjør med redusert hastighet, så viser rep-signalet et grønt fastlys. Står det i kjør, så viser det 2 grønne faste lys, og står det i rødt, som betyr stopp, så er repetersignalet slukt. Og til høyre her er da Støren verksted, vedlikeholdsbasen for type 76. De pipene vi hører nå, det er ATC-en som lurer på om jeg vet hva jeg gjør. For den har ikke fått beskjed om at det er klart i utkjør ennå. Det får den først når vi passerer signalet her. Ja, det er blokkpost. Krogstad blokkpost. Deler blokkstrekningen i 2 mellom Støren og Håvin.
Og orienteringssignal. Her ser vi avstandsmerke 1, vi ser forsignal til innkjør Hovin. Og vi ser innkjør hovedsignal Hovin, og forsignal til utkjør hovedsignal. Og orienteringssignal med dagsignal. Ikke tut mellom 10 og 6. Hovin stasjon. Utkjør hovedsignal, viser kjør. 2 grønne faste. Og vi kan kjøre 90 pluss 10. Og redusere til 85. Da har vi 12 promille fall og orienteringssignal. Avstandsmerke 1, 1000 meter til blokkpost. Horg blokkpost. Og her er forsignal til Horg blokkpost. Et grønt blink, blokkposten står i kjør. Og her er Horg blokkpost. Ellers så ser vi også noe refleksbånd på hovedsignalene og forsignalene. Innkjør forsignal har et refleksbånd på masta si, og hovedsignalene har 2. Innkjør hovedsignal og blokkpost. Avstandsskilt 1. Forsignal til innkjør hovedsignal Lundamo. Firkantet litra. Et refleksbånd. Og vi ser innkjør hovedsignal
Lundamo. Det står i kjør. Og forsignal til utkjør viser forvent kjør. Kjør, forvent kjør. To refleksbånd, firkantet litra. Her har vi også planovergang. Forsignalet til planovergangen viser klar linje. Midlertidig nedsatt hastighet til 40. Og vi ser utkjør hovedsignalet viser kjør. Her har vi markeringsmerke for midlertidig nedsatt hastighet og ny midlertidig nedsatt hastighet til 40. Opphevelse av midlertidig nedsatt hastighet opp til 50. Og så har vi ny midlertidig nedsatt hastighet til 60. Og orienteringssignal med dagsignal. Opphevelse av midlertidig nedsatt hastighet opp til 80, og så får vi ny strekningshastighet etter der, opp til 95 når toget har passert hele signalet. Vi skal videre opp i hastighet. 110 pluss 10, 120. Vi har avstandsmerke 1. 1 kilometer igjen til blokkpost. Det er blokkposten som deler linja i to mellom Lundamo og Ler. Der har vi den. Den viser som forventet kjør. Det sa forsignalet også. Helgemo blokkpost. Så har vi forsignal for innkjør hovedsignal til Ler. Den viser kjør. Eller nei, den viser forvent kjør. Og her har vi avvikende hastighet, et rundt skilt med tallet 6 på. Som betyr at hvis det har vært avvik inn til Ler nå, så kunne vi ha kjørt 60 over vertselen i stedet for 40. Avvikehastighet. Det runde skiltet ser vi igjen når vi kommer til innkjør hovedsignal Ler.
Nå gjelder jo ikke det for oss akkurat nå, for vi kjører i rettspor. Men hadde vi skulle ha kjørt over i avvik, så kunne vi kjørt 60. Det ser vi her. Grensestolpe. Hvis at vi skifter inn på stasjonen her, så får vi ikke lov til å skifte lenger ut enn grensestolpen. Stasjonsgrensa, den er fortsatt på innkjørsignalstedet, men skifting skal ikke foregå utenfor grensestolpen. Her har vi lokaltoget til Åsen. Skulle kanskje til Støren den. Og grensestolpe. Vi får 12 promille stigning. Og da nærmer vi oss Kvål blokkpost. Nei, den har vi passert. Der var forsignalet til Kvål blokkpost. Stemme det da. Neida, her kommer vi til Kvål blokkpost. Forsignal for Kvål blokkpost. Rundt Litra-skilt. Forsignal for planovergang. Hvit blink, klar linje. Og klar linje i planovergangen. Bakom der har vi enda et forsignal for neste planovergang, og den viser også hvitt blink. Hadde den vist fiolett nå, så skulle vi ha begynt å bremse nå, når vi passerte planovergangsskiltet. Her har vi orienteringssignal for holdeplass. Her må vi ikke tute, ettersom at vi ikke har stopp her. Jeg liker å gjøre det likevel. Kun tog som har fast stopp på holdeplassen, eller behovsstopp som trenger å gi tog kommer, når det er orienteringssignal for holdeplass. 10 promille fall.
Forsignal til innkjør hovedsignal Søberg viser forventkjør. Vi øker til 100 når hele toget har passert skiltet. Og her ser vi også at forsignalet for planovergangen viser klar linje. Planovergangen viser klar linje. Og innkjør hovedsignal viser kjør, og utkjør hovedsignal forvent kjør. Utkjør hovedsignal viser kjør. Forsignal for innkjør hovedsignal Melhus, forvent kjør. Her på Melhus, her har vi ikke stopp da, med toget her. Men her er plattformen flyttet til utsiden av stasjonen. Så her har vi Melhus skysstasjon først, som er en holdeplass. Og så etterpå kjører vi inn på selve Melhus stasjon. Der ble forsignal for utkjør hovedsignal også stilt til kjør. Så da er vi kjører gjennom Melhus. Vi skal redusere til 50 km/t. Det er strekningshastigheten gjennom Melhus. Forsignal for planovergang. Klar linje. Den står også i avhengighet til utkjør hovedsignalet her på Melhus. Så når vi så at utkjør hovedsignal ble stilt, så vet vi også at planovergangen var sikret. Oppe i åket på høyre side her nå, vi passerte nå, men der så vi også et hvitt skilt med en svart sirkel på. Det er stopp for elektrisk trekkraftkjøretøy. Rett og slett fordi at der gikk det ut i et sidespor uten kjøreledning. Så hvitt skilt med svart ring, stopp for elektrisk trekkraftkjøretøy. Og vi kan øke hastighet.
10 promille stigning. Viseren pekt oppover. Ny strekningshastighet, 95 for oss. Gjeld fra markeringsmerket. Forsignal for planovergang, viser klar linje. Forsignal for planovergang. Klar linje. Den kunne også vist fiolett, og da måtte vi ha begynt å stoppe allerede der. Avstandsskilt 1. 1000 meter til hovedsignal. Innkjør hovedsignal Nypan. Forsignalet viser forvent kjør. Og vi har orienteringssignal her. Nypan stasjon. Utkjør hovedsignalet viser kjør. Og da er neste stasjon Heimdal, som er siste stopp før Trondheim. 18 promille stigning. Seksjoneringsstolpe, rød og hvit. ,538,5 kilometer fra Oslo. Og der har vi forsignal for innkjør hovedsignal Heimdal. Et grønt og et oransje blink viser forvent kjør med redusert hastighet. Avstandsmerke 1. Stolpe for teknisk innretning i sporet. Avstandsmerke 3, 250 meter til innkjør hovedsignal. Og der har vi innkjør hovedsignalet som viser kjør med redusert hastighet. Og forsignal for utkjør hovedsignal viser forvent kjør med redusert hastighet. Da blir det 40 km/t gjennom Heimdal.
Her er baksida på ATC repetersignal. Blått og hvite felter. Likens på høyre side. Og vi følger toglengdeskiltene for å passe på at hele toget er inn på plattform før vi stopper. Her har vi også ATC repetersignal med nødstoppfunksjon. Eller ATC repeterbalise med nødstoppfunksjon. Vi har kjør med redusert hastighet i utkjør hovedsignal. Så da er det bare å fortsette når på avstigning er avsluttet. Tog 43 avgang. Promillefall. Strekningshastighet 95. Her har vi stopp for skift. Skiltet til venstre. Tilsvarer grensestolpen i det nye ERTMS signaleringen. Skift skal ikke skifte lenger ut enn stopp for skiftmerket. Teknisk stolpe. Så ser vi forsignalet til Kolstad blokkpost. Forvent kjør. Avstandsmerke 3, 250 meter til hovedsignalet, som er Kolstad blokkpost. Og da nærmer vi oss Selsbakk stasjon. Her har vi forsignal for innkjør Selsbakk. Innviser forvent kjør.
Avstandsskilt 3. Og innkjør hovedsignal Selsbakk viser kjør. Forsignal for utkjør viser forvent kjør. Og her har vi utsikten over Trondheim. Seksjoneringsstolpe til høyre. Forsignal til Stavne blokkpost. Viser forvent kjør. Og da, før vi kommer inn til Trondheim, så skal vi passere Marienborg, som er vedlikeholdsbase for type 93 motorvognsett, og det i 4 lokomotiv. Har også vært vedlikeholdsbase for type 92, som er faset ut nå. Stavne blokkpost viser kjør. Og forsignal for innkjør Trondheim M viser også kjør. Forvent kjør. Trondheim er styrt av TXP. Det gjelder både Trondheim S og Trondheim M. Så når vi passerer innkjør hovedsignalet nedi her, rett før Marienborg holdeplass, så er det TXP Trondheim som overtar trafikkstyringen. Da kommer vi inn på Trondheim. Her har vi også dvergsignaler som vi ikke har vært borti så mye av på turen her. Dvergsignalene de står i avhengighet til togvei og viser blant annet om vekslene ligger riktig. De brukes også til skifting. Hvis at vi kjører skift, altså ikke tog, så kan vi passere dvergsignaler som står i kjøring tillatt, sånn som det her under masta på innkjør hovedsignal. Der er dvergen i kjøring tillatt. Dvergen til venstre her, den står i kjøring forbudt. Den kan også være 90 grader på skrå oppover, da betyr det forsiktig skifting. Eller forsiktig kjøring. Varsom kjøring. Det betyr at du har lov til å passere den, men at det kan være belagt sporfelt. Eller noe annet som hindrer skifteveien din. Neste dverg kan stå i stopp, for eksempel. Vi har kjør med redusert hastighet, og forvent kjør med redusert hastighet. Da kjører vi forbi Skansen holdeplass, og så skal vi over Skansen bru.
Det er en bru som kan heves for å slippe båter inn i Nidelva. Dvergsignalet viser kjøring tillatt. Her gir vi alltid et lite støt i tyfon, bare for å si fra om at vi kommer, for her er det mye persontrafikk. Folk som arbeider nedpå her. Neste hovedsignal vi kommer til nå, det er indre hovedsignal i innkjørtogveien. Også et hovedsignal. Og det har et dvergsignal under seg som også viser kjøring tillatt. Sporvekselsignal til høyre, fra venstre til venstre. Og sporvekselsignal fra høyre til høyre. Neste dverg viser kjøring tillatt. Og vi kjører inn til plattform på Trondheim. Da håper jeg at den videoen her har vært litt nyttig for noen av dere. At dere synes det har vært greit å vært med og sett på både signal og skilt og hvordan ting ser ut. Så er det bare å kommentere i kommentarfeltet hvis det er noe dere føler at dere mangler eller vil ha påfyll av. Da skal vi se hva vi får gjort med det etter hvert. Da sier jeg takk for meg.